Christer, ser du den? Han store så. Der var han. Se på den ørreten. Bare svømme rundt og mesker seg. Da er det selvfølgelig gøy å stå der med kamera for å beundre noen vakre øyeblikk. Vi kom fra et helt vanvittig fiske, og mitt første inntrykk av New Zealand var at her er det bare å plukke ørreter på 2 kilo. Har du ikke sett episode 1, så legger jeg vel link i beskrivelsen. Uansett, vi var på vei til et nytt område som skulle være spektakulært naturmessig, og i tillegg så skulle det ha et særdeles godt fiske. Det var liten tvil om at disse dagene gleder jeg meg veldig til. Der er vi en runde. Nå er vi på New Zealands mest ukjente akvarium. Det er det det er. Det er det det er. Det er sjukt hvordan de bare flyter. Det er akkurat som de ligger bare og svever. De svever. Her er det såkalt oppkom da. Eller spring som det heter på New Zealand. Det er liksom, hele greia her bare grunt full av gress. Altså her er det et høl, som er kanskje 10 meter i diameter, og så er det, jeg vet da søren hvor dypt det er. Og det sjukeste er liksom at det er proppfullt med laks. Det er små sokkei. Går en stim der nede, det er så mange. Og rundt sammen med de går det rødt og bare vaker og koser seg, og jeg skjønner ikke. Det kommer en ørret inn der. Den er feit, ass. Og brått så bare bestemmer de seg for å gå opp og ta noe på overflata. Vi vet ikke om det er vårfluer eller hva det er. Problemet er da, at det er jo, som sagt, det er bare gress rundt det hølet. Så fra hølet til land er det jo 15 meter med gress. Så den der fisken må over. Og det hadde greit, hvis det hadde vært halvkilos fisk, så kunne du dratt den over. Når det er 2,5 kilos fisk, da er det ikke bare å dra den over gresset. Sist vi var her, for vi har vært her før, så jeg har jo prøvd dette før. Og da endte jeg opp med en retta ut nymfekrok. Men jeg fikk fisken over gresset da, skal sies. Ja, hva tenker du da? Vil du tørre å kjøre sikade? Vi hører det jo rundt her, men problemet er jo at de har så sabla god tid. Det er det. Og han der nede ligger jo bare der. Så han får nok en mulighet til å kaste noe oppå, og så se om han reagerer på det. Hva tenker du om fortommet her, Vebjørn? Hvor tynn tør du å kjøre her? Altså, du får ikke inn noe her med 0,15. Kjører 0,19 da, eller 0,18? Nei, det var ikke med en gang. Vi hadde nå stått lenge og beundret de feite ørretene som bare kruser rundt i overflata. Fortomsmaterialet og fluevalget var tatt, og Vebjørn hadde sneket seg inn i posisjon for å gjøre et forsøk. Han går ikke på den, for å si det sånn. Ja. Ja, jeg filmer det. Han har en skade. Eller en krok. Han snur. Nei. Nei. Var det den jeg hadde da? Ja, jeg tror det. Jeg tror han har en flue i munnen. Har han det? Ja, nå kommer han. Jeg drar til Vebjørn. Nei. Han spiste noe. Det var ikke enkelt å få de til å ta. Kanskje ikke rart i det krystallklare vannet i strålende sol, der fisken absolutt var på hjemmebane. Men for noen opplevelser da. Å studere ørreten på den måten var utrolig fascinerende og en berikelse i seg selv. Men det hadde jo vært gøy å få den på kroken også. Det var bare å smøre seg med tålmodighet og gjøre gjentatte kast. For til slutt så må det jo være en fisk som gjør en dårlig vurdering. Der er den store en som kommer rett utenfor deg. Jeg ser den. Er dere klare på den, eller? Sånn, han kommer med en gang. Filmer den. Skeptisk. Han vil ikke ha han. Ikke nappindikatoren, så jeg bare følger fisken. Nå er den ikke langt unna, Vebjørn. Han er ikke det. Nå kommer han. Jeg sier ifra hvis jeg ser han gape, ikke sant? Ja, gjør det.
Brydde den seg ikke i det hele tatt, eller? Nei. Ikke i det hele tatt, liksom? Nei. Der da. Nei. Nei. Eller? Nå står den rett under. Ja. Her var det mye gress. Ok, jeg bytter linse. Jeg tror jeg fikk det sånn. Nei, jeg har ikke den andre linsa. Det er mitt. Kjørte seg fast i masse gress, Anna. Dette tror jeg ikke går, dere. Jo takk, fikk en fri fra gresset, gitt. Jeg løper og henter hov, jeg. Ja, gjør det, du. For nå må du treffe. Hvis du kaster for langt, så er den gone. 1, Ja. 2, 3. Nydelig. Ja. Herlig. Herlig. Ja da. Fin da. Kan leve med noe sånt nå. Oi. Det var deilig, Vebjørn. Det var deilig. Det var kult. Det var helt rått. Det var helt rått. I det krystallklare vannet. Ja. Først og fremst da, hadde jeg den avstanden her ish. Og når den ligger sånn, men fisken sto så stille og så på flua, at når han tok den, så rørte ikke nappindikatoren på seg. I det hele tatt, men jeg så det hvite i munnen på den, begynte å tygge litt. Da dro jeg til, og der satt den. Så er det sivet da. Det her skjer hver gang. Med 0,19. Det er nesten alle krokene jeg har. Jeg har klart å rette ut. Men det er en nymfekrok da, som er ganske sterk. Men kanskje vi må bytte kroker. Så Christer, vet du har mange følgere og gode fluefiskere. Så hvis noen av dine følgere kan komme med tips til en god krok, gjerne med mottaker. Kan godt komme med tips uten mottaker, men jeg skulle gjerne hatt et tips med mottaker, altså. På en god krok som ikke retter seg ut. Da har jeg blitt fornøyd. Ikke retter seg på 0,19 av makspress i hvert fall. Sjøl en så dreven fluefisker vil ha tips, Det hadde vært kult. så her er det bare å kommentere i vei. Men nå, folkens, nå var det meg som skulle få sjansen. Og det skulle ikke ta lange tida før jeg fikk muligheten. Hun ble redd, ja. Ja da. Det er en laks. Det er laks. Eller noe veldig, veldig smått. Laksefiskeren slår til igjen. Oi, der er det en svær en uti der. Ja, bare prøv. Skal jeg bare filme alt, eller skal vi? Nei da, bare få den ut da. Nei, men jeg kan holde opp litt da. Ja. Skal holde opp da. Hvis at jeg har fått laks da. Ja. Der er den da. Der er den Litt da. av New Zealand sockeye. Det var så nedtur, det. Se på han. Jeg hadde da ikke dratt kloden rundt for å fiske laks. Jeg har fått det også da. Jeg var så skuffa at jeg ikke ville holde i fisken engang. Sjøl om jeg aldri hadde fått denne laksearten tidligere. Snakk om å være bortskjemt. Ja, men nå har jeg fått deg på kroken. Det er laksen borte god. Ja. En bjørn, det. Nei, men la oss se om vi ser noe annen fisk, da. Uff. Nei, dette kunne jeg ikke være fornøyd med. Vebjørn og Tuva var snille og ga meg en sjanse til. Kommer imot. Hva gikk vi? Ja. Nei. Røk? Nei, det kan jeg ikke gjøre. Satt den der?
så er den bare gone. Ja. Det skjedde ikke med den her, den var jo kjempekutt. Dessverre så ville ikke ørreten sitte denne gangen. Det var bare å gi stanga videre til Vebjørn, og han visste hva han dreier med. Den kommer i hvert fall til å drive over den. Ja, han gjør det altså. Skal jeg si fra litt, ja. Kom mot den. Kom mot. Han har sett den. Ja. Woo! Den var jeg usikker på om tok, ass. Ja, det var jeg usikker på. Oi, oi. Oi. Oi, denne går. Denne går. Oi. Han er nede i så mye siv. Ja. Han hadde kommet seg litt løs. Han sitter helt fast. Ja, nei, vent da. Den kommer nå. Får den om. Han vet hva han gjør, vet du. Ja, sitter han bom. Han var sikkert sånn som den andre. Ja, ja. Han dro så langt også, vet du. Den gikk fryktelig langt. Jeg fikk liksom ikke stoppet han. Nei. Da er vi ferdige da i Ghost Death Valley. Ja, Ja, det var litt vrient. det var litt vrient. Det var det. Ja. Hvorfor kaller vi det Ghost Death Valley? Ja, hvorfor gjør vi det egentlig, Tuva? Nei, det er jo oppe i den fjellkjeden vi ser Der. bak oss her, Mount Cook. New Zealands høyeste fjell. Ja, 3700 og et eller annet. Hvor det for øvrig på 1990-tallet datt av 30 meter av toppen. Det er sjukt. Det ser jeg, det er 30 meter som er Og det fjellet her, det ser ikke så veldig høyt ut, men det er herfra og opp, så er det er 3000 høydemeter. Ja, Så det er voldsomt. Og siden vi kaller det Ghost Death Valley, er jo for at hvor mange personer er det som er savnet? Det var rundt 60 stykker 60, i området, i fjellområdet her som ikke er funnet eller Ja. bare har forsvunnet. Og Death Valley, fordi Å Gud, hvor mange var det jeg leste jeg i lurer på om det stad? var Det 70. var over 70. Ja. 76 eller 78. Ja. Som var, Mennesker som har omkommet på vei opp. ja. Ja. Eller ned. Så det er brutalt. Så Vi det skal var, ikke opp dit med det første i hvert fall. nei, vi skal ikke det. Holder oss til fisking. Ja. Ja. Vi marsjer litt videre da. Marsj videre. Vi ser om vi får skaffe middag i dag. Og så tenker For jeg- en dag, altså. Stå og fiske ved foten av Mount Cook er bare en helt vanvittig naturopplevelse som jeg kan anbefale. Vi dro videre og fortsatte livet på prærien, og nå var det jammen godt å krype ned i posen, for dette skulle bli en kald natt. Har det tatt deg? Skjønner ikke hva det Se her. Det er ikke litt is. Det er sånn type is du har i Norge når de ikke får noe, liksom. Frost på telt og vi starter bilen og får oss litt varme, for nå er det kaldt, ass. Og jeg har sovet greit, men det var ikke så veldig varmt. Å, gubban var meg vel. Her var det flott, altså. Se det her, da. Det er helt sinnssykt. Så nå... Jeg tenkte at jeg også var flott. Ikke bare varme. Du er veldig flott. Du er jo veldig flott. Ja, ja. Vebjørn har jo synget hele dag om livet på prærien, så han er skikkelig tagget, for nå er det faktisk helt vindstille. Det er sol, det er perfekte forhold. Så nå gleder vi oss. Så, Tuva, Ja da. hva er det vi skal finne på i dag, da? Nei, vi skal jo fiske i en elv som går rett nedi her. Det går mange elver nedi systemet her nede. Ja. Så vi har jo vært her før da. Og har en veldig fin stappfull elv med mye brune rødt da. Og noe regnbue. Var det ikke det? Jeg gleder meg så sinnssykt. Skal vi bare kjøre, da? Har du tatt på solkrem? Solkrem er på. For i dag trenger vi det. Ja, du dagger, har du sett det? Ja. Det er liksom, ja, det er kaldt, men den sola, den
så sterk. Vi er nesten på Sørpolen, vet du. Vi er nesten på Sørpolen, ja, faktisk. Så du må ha på deg solfaktor 30 eller 50 altså, i ansiktet. Hva skjedde nå, Kristi? Nei, nå har vi sett en gedigen fisk, og det er dutuva som spotta den. Det var helt sjuk spotting, og den står faktisk og spiser tørt. Men for ikke å skremme den her nå, så skal jeg snike på en rullestein, og vi skal ikke lage en eneste lyd, har jeg fått beskjed om av Vebjørn. Så da tar jeg meg skoene, og så skal det snikes. Så får vi se da. Det er jegergenene. Nå er det jeger, nå er det jakt. Og sånn holdt vi på. Vi snek oss inn, skremte fisk, fant en ny fisk og startet taktikken og snikeprosessen på nytt. Til slutt så fant vi metoden som fungerte. Ja, nydelig. Det var så nære. Vi følte at alt var perfekt. Perfekt valg av fluer, perfekt kast og perfekt tilslag. Men noen ganger så vil bare ikke kroken sitte. Det var bare å gå videre, for jeg har sagt det før og sier det igjen på Runar Sanderud-vis. Den som er ute, den får sjanser. Hva sier du? Ta deg 10 sekunder og se rundt deg. Se hvor du er. Skal jeg liksom roe ned stresset nå, er det det du sier? For nå er det en fisk vi har funnet. Vi har gjort, Vebjørn og jeg har gjort et makebytte. Bytta briller, fordi Vebjørn er mye bedre på å spotte fisk enn meg. Men mine briller var bedre spottebriller i det lyset her enn hans. Så da har vi gjort et bytte da, vet du. Så sånn det må til. Egentlig, vet du, hadde man vært rik, hadde man hatt liksom mye penger, skulle man hatt 2 briller. Ja, ikke bare 2, du skal ha 4-5. Ja, i hvert fall 1 for lavlys og 1 for mye lys. Ja. 1 kobber og 1 blått, det skulle man hatt. Ja. Ikke råd til sånt vi. Nei, sånn er det å være vagabonde. Ja, nå må det liksom lande 1 meter overfor den. Ja. Men ikke mer enn det da. Neida. Der. Kom hit, tok. Ja. Den røk. Fy faen. Den var jo på vei rett inn. Ja, den var det. Jeg var i ferd med å slippe da. Men jeg var det. Ja, Men, det var litt dreit. Ja, så tenkte jeg, ok, hva skjer da når jeg går inn der? Jeg håper at jeg prøvde å holde den litt til, for å prøve å få den til å snu. Brutalt tilslag, og for lite følsomhet gjorde at jeg spolerte dagens største sjanse. Det var en kubbe av en fisk, som virkelig hadde vært helt rått å få i hoven. Men likevel da. Når 2 tonedøve tullinger forsøker å nynne på Mario-sangen, mens de hopper fra tue til tue, så skjønner du at stemningen var god. Og livet på prærien er fortsatt helt magisk. Ja, da ble det ikke noe fisk i dag.
Sånn er det. Det ble en lang dag, og kanskje den fineste dagen, selv uten fisk. For denne dalen den var mektig fin, og det var helt vindstille, nydelige forhold. Det var bare jeg som bomdro for mye. Sånn er det. Så vi får komme oss lenger ned i dalen, og så får vi finne noe nytt å fiske på. Og så satser vi på at vi lykkes da.